Det är omöjligt att beskriva den känslan att när man når ting det visuella och det audiovisuella kommer samman där då magin kommer. Jag har ett sånt minne från en sån gammal graffitifilm som jag så hvor soundtracken husker jeg mye bedre enn det som ble malt. Ja, det jo, altså, I hvert fall min generasjon. Vi begynte jo med graffiti på 80-tallet. Det som drev meg først, det var jo ikke at det visuelle skulle være fint. Det skulle bare sparke en eller annen følelse. Ja. Det ikke den beste maleren eller den peneste kunsten som vekker oppmerksomhet, da. Det gjerne det som har mye kontraster som du sier vekker en sånn følelse I folk da enten det positivt eller negativt men det vil heller ha en reaksjon som enten positiv eller negativ enn å ha en sånn mellomting hvor folk trekker på skuldrene liksom